Kevin, det er sånn challenge at vi bruker 100 sensitivity. Fy faen, det er vanskelig å snipe. Oh, enemy kill, vehicle destroyed. Ok, greit. 100 sensitivity sniper. Enemy kill, motherfucker. Ikke så vanskelig med 100 sensitivity. Jo, når du nettopp har fått spillet, og det er liksom 3-4 match, kanskje. Jeg fikk en ny scope. Jeg fikk en ny scope. Hvor er du? Hvem er du? Herman, hvor er du? Fikk du en? Jeg vet ikke hva jeg sa her! Jeg er lost! Hallo? Hei, hva er det for noe? Jeg lagger som faen! Hvor mange ping har du? Du har 845 ping. Hæ? Ja. Ja, jeg venter til det ikke. Det er så jævlig vanskelig. Så var hun... Let's trick shot this bitch. Bitch. Hva er det sånn? Det har vært så episk. Jeg kommer i bil. I'm going. Okay. I got garbage. Hjelp. Hva skjedde? Jeg kjørte gjennom en sånn betongvegg. Altså, ikke sant, du vet når et spill stopper opp fordi du kjører mot et ting, og så bare plutselig så bare teleporterer deg sånn dritfort. Mm. Det skjedde nå. Det var sånn, zzzpjom, så bare fuck jeg går det. Ok. Ja vel. Jeg løper mot The Gold Coast, akkurat nå. Okay, good. Stay with me! Faen, dum, altså. Ja vel. Det er ingen opp på taket. Hvorfor er det ingen opp på taket? Det ble... Jeg kommer opp på taket, jeg kommer opp på taket, jeg kommer opp på taket. Det er mange opp på taket. Jeg kommer opp på taket nå. Bare ikke drep meg, jeg kommer i heisen. Oi, ok, jeg kommer ned. Og så trickshotet deg. Jeg så da. Ikke drep meg, jeg kommer. Det er meg som går der. Går der? Der er det. Ja. Ok, hvor er du? Ikke drep meg, så seriøst. Hvor er du? Å, det var ikke det. Å, der er du. Ok. Jeg står her. Å, du skjøt meg. Ok, da skjøter jeg deg ikke. Ok, jeg skal trickshotte deg. Stå der. Ok. Faen, jeg greier ikke å snu meg! Legit! Jeg ble skutt. Jeg ble drept. Faen, jeg klemte tavlen min på solen. Tanna? Nei, ja. Jeg tok hodet mitt ned og bare... Jeg har 999 ping. Jeg har 999 ping, because I'm legit. Jeg tror det gikk ned. Nei, jeg har fortsatt 9. Yay! Stay with... Faen, jeg har lyst til meg! Haha, en knife av 3. Episk! Fuck you! Fuck you, man! Bomba, fuck you! Ok. Nei! Vent for meg! Jævel! Ok, episk. Vent! Don't go run away from me! Ok, nei! Help! He falls down! Help! Nei, jeg falt ut! Hvem er det du ser på i crewet? Har du subscribet til alle? Jeg bare til Speedy. Hallo? Ja, jeg sitter fast. Du må ikke få Deluxe 4 sidearms og JT nå på nå. Åh, jeg er little bird. Jeg kan ikke bevege meg. Jeg er little bird. Jeg er så dum! You're so dumb! You're real dumb! Thanks for real! I'm not a child. Look at that!
Og så... Og så lagget det så mye at det var litt sånn oppå da. Donkt opp da. Hvor er du nå? Med disconnect da! Oi, et stort fly kommer mot meg. Det var meg. Det var som det var disconnect da. Oi, jeg dømmer. Det er jævlig rart. Ja, du må slappe litt, ok? Du kan jo leave serveren. Move snuffen for balance. Hva faen feiler deg? Skifte lag, men det er selv om ganske lett, altså. Oi, jeg har byttet lag. Ja. Nei, jeg er helt syv nå. Morsnuffe for bæ... Hva er det som er så morsomt med det? Det var måten du sa det på. Det er sånn skikkelig optimistisk. Morsnuffe for bæ... Vet du, du trodde vel du var så god at andre laget trengte deg? Ja. Ja. S... Explosjon. Ok, jeg tok bare sideflip. Ja. Let's go. Herman? Er du fortsatt disconnecta? Jeg holder på å joine. Kluss i glass. Jeg elsker kluss i glass. Yeah. Gamer! Nei, på toppen! Stå helt stille! Stå helt stille! Hallo! Jeg lager som faen, jeg! Der du, jeg ser deg! Jeg har ikke noe våpen engang! Jeg har ikke våpen! Jeg har ikke våpen, sånn virkelig! Prøv i! Nei, jeg bare kommer ikke ut! Jeg skulle løpe det også! Jeg skulle prøve å lure deg! Og det lager ikke mer! Åja! Jeg kunne ikke bevege meg, altså! Kom igjen, kom igjen, vi stikker opp inn! Jeg er som har skutt på meg. Bare, la meg se på deg mens jeg skyter, deg. Bare stå mot meg. Nei, fuck deg, jeg står stille. Du må skyte meg. Med pistol, mens jeg står her. Er det noen du blir skutt på av? Ja, av... Bare skyte meg. Med pistol? Jeg har ikke mer ammo igjen på pistolen, bare skjønt. Ja, men jeg blir stolt mange ganger. Skyt meg da. Ja, men det er ikke mer ammo igjen. Du fugger! Grønne! Den sprengte jo. Herman, kom hit i trappa. Ja, jeg skal gjøre det, mamma. Men jeg kan ikke nesten gå, altså. Skyt meg med, Stofken! Hva er det du prøver på? Må jeg kulskåpe deg til døde? Se bak deg. Ikke beveg deg. Se bak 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 deg. Kom igjen da. Nei, stopp. Nå biste jeg. Nei, jeg ble disconnect. Carl var så bitch. Hvorfor blir du disconnect hele tiden? Nei, men, åja, da flyttet dårlig internett. For det kan jeg gjøre noe med, hold kjeft. Du er jævlig fucka. Ikke si sånn om meg! Ikke si sånn om meg! Kan vi ta en annen bane? Ja, jeg skal bare spille ferdig. Du, det er sånn 5 timer igjen. Ja, da har vi bare... Matchen har gått i sånn 36 minutter. Åja. Jeg får bare joine inn og ut. Ja. Hva er det som rister han? Gulvet rister. Prater du til mora di? Åja.
ballonger! Åh, nå skåper han nesten av, fy faen i helvete, ikke jævla f***! Ok. Herman? Ja? Skal jeg gi deg en overraskelse? Nei. Men det kan jo ikke få hjerteinfarkt. Ok. Jeg... Jeg er homo! Ja, nå. Men... Kan du snakke litt høyere? Nei. Vent da, jeg skal bare fikk at det er kort. Du skal. Hallo! Sånn! Sånn, nå kan du høre meg høyere. Nei, jo da. Jo. Men, jeg skal gi en overraskelse nå, ok? Ok. Er du klar? Ja. Jeg fikk hitmarker! Oh. Jeg har faktisk recordet hele tiden. Jeg kommer inn i serveren og har 999 ping. Har du? Ja. Nei, det har du ikke. Jo, jeg har det. Men det var episode 1 av Snowfest spiller Battlefield 4.